står jeg på Abisko Østre og skal gå rallarveien ned til riksgrensa. I episode nummer 1, den første delen, så gikk jeg fra riksgrensen og ned til Rombaksbotn. Nå skal jeg i løpet av de neste 2 dagene skal jeg gå på den svenske siden, her fra Abisko Østre og til riksgrensen. Og så får de av dere som har lyst være med på denne flotte turen langs rallarveien. Vi starter vår vandring her i Abisko, en liten grend i Kiruna kommune. Vi er ved elva Abiskojokkas utløp i Torneträsk, 388 meter over havet. Her i Abisko er det omlag 70 fastboende. Noen av dem bor i husene vi nå går forbi. Abisko er det nordlige endepunktet for den 440 kilometer lange og kjente turveien Kungsleden. Dagens første etappe er ganske kort, vel 2 timer. Den tar oss fra Abisko Østre til Abisko turiststasjon. De fleste både bor og starter sine vandringer her. Her er det hotell, butikk og kafé. Og her får du alt av informasjon du trenger for å gå på en av de mange turene i området. Og husk, forberedelsene er en viktig del av enhver tur. Like ved Abisko turiststasjon ligger Abisko Grensforsvarsmuseum. Et lite museum bygd for å løfte frem og tydeliggjøre beredskapstiden og den kalde krigen i de svenske fjellene. Museet åpnet 12. september 2009 og inngår i nettverket Sveriges militærhistoriske arv. I samme bygg ligger det et lite rallarmuseum. Abisko nasjonalpark ble opprettet i 1910 og var Sveriges første nasjonalpark. Den har et areal på 77 kvadratkilometer og er en av Europas eldste. Nasjonalparken ligger på begge sider av Abiskojokka. Den omfatter glissen skogsmark med bjørk og skråningene av fjellet Nuolja, som når opp til 1169 meter over havet. Området har et rikt plante- og dyreliv, og er særlig kjent for sin kanjon, som vi nå står ved. Mange har nok spurt seg om dette kan være naturlig, og svaret er nei. Hullet ble sprengt ut for å lede vannet en ny vei gjennom fjellet. På den måten slapp rallarene å bygge en jernbanebro over et frådende fossefall. Men spektakulært det ble det. Torneträsk er et vakkert skue. Med et areal på 330 kvadratkilometer er Torneträsk Sveriges 6. største innsjø og Skandinavias største fjellsjø. Den befinner seg innenfor en fordypning skapt av en isbre. Innsjøen er mer enn 70 kilometer lang og 11 kilometer bred og er Sveriges nest dypeste innsjø. På sitt dypeste er innsjøen 168 meter dyp. Innsjøen er vanligvis islagt fra desember til juni. Innsjøen er et populært område for sportsfiske. Om våren, særlig i helgene, reiser mange ifra Kiruna for å bedrive isfiske på sjøen. Et årlig arrangement som lokker mange fiskere er Lapplandsmesterskapet i isfiske, som arrangeres ved Stenbekken.
Vi er nå godt i gang med den andre etappen, fra Abisko turiststasjon til Bjørkliden stasjon, vel 80 kilometer. Vi går først ned til Tornetresk, som vi følger noen kilometer, før vi går under E10 og litt opp i fjellet. Der følger vi rallarveien litt nedenfor jernbanen frem til Bjørkliden stasjon. Jernbanen mellom Luleå og Narvik ble bygd i perioden 1883-1902. Strekningen Kiruna-Narvik ble bygd sist, og det tok 4 år. Anleggsarbeidene pågikk året rundt i et hardt klima og under enkle kår. For å få frem utstyr og material, så ble det bygget en materialvei som i dag kalles rallarveien. Veien går fra Abisko Østre og helt ned til Rombaksbotn. En strekning på totalt 55 kilometer. Veien er 40 kilometer på svensk side og 15 kilometer på norsk side. Vi går nå opp til Bjørkliden og Bjørkliden stasjon. Her møter vi en liten fjellby med hotell, hytte, camping, alpinanlegg, fjellvandring, fiske, grotteturer, Loktojokka fjellstasjon og en golfbane. Alt med vakker utsikt over Tornetresk. Vi forlater Bjørkliden og starter på de 3 kilometerne til Rallarkirkegården i Tornehamn. Rallarkirkegården i Tornehamn ble tatt i bruk i 1899. Der ligger blant annet Aksel Granholm, som var ingeniør under byggingen av Malmbanen, og som senere ble Statens Jernvegars direktør. På denne kirkegården ligger også den legendariske Svarta Bjørn. Svarta Bjørn var en norsk anleggskokke. Ifølge legenden skal en same ha gitt henne tilnavnet på grunn av hennes atletiske styrke, svarte hår og mørke øyne. Det er ikke helt sikkert hvem denne kokka var. Det kan ha vært flere kvinner som har vært kalt Svarta Bjørn. Men siden 1970-tallet har navnet vært knyttet til Anna Rebecca Hofstad fra Helgeland. Svarta Bjørn har med årene blitt et symbol for Narvik, Ofotbanen og kvinnen som deltok i arbeidet med jernbanen. Det er spesielt å komme inn og se utover Rallarkirkegården. Her endte mange sitt liv. Sykdom, arbeidsulykke og selvmord. Mange ulike skjebner. I grav 165 hviler Noolia Danielsson, 17 måneder. Jentebarnet som fikk navnet etter fjellet like ved. Og selvfølgelig Svarta Bjørn, eller Anna fra Norge som det står på det hvite korset. Senere, i 1982, ble det satt opp en minnestein for Svarta Bjørn på Rallarkirkegården. Steinen ble gitt av og fraktet til Rallarkirkegården fra Offersøy på Helgeland. Det tok ikke lenge fra anleggsarbeidet startet, til man så behovet for en gravplass. Arbeidet var risikofylt og i et ugjestmildt landskap. Den første som ble gravlagt her, var en rallar med navn Hellqvist. Han drukna i Abiskojokk ved bygging av et kraftverk, og han ble gravlagt 7. juli 1899. Året etter så ble 10 personer gravlagt her. Men i 1901 ble anleggsarbeiderne rammet av en tyfus- og difteriepidemi, og hele 27 personer ble gravlagt her på Rallarkirkegården. I det ene hjørnet av kirkegården er det satt opp et lite kapell. Det er åpent året rundt, og alle kan besøke det. Her kan du skrive i gjesteboka, be en bønn, eller bare nyte stillheten i ly for vinden, som ofte tar godt tak her oppe i fjellene.
Vi skal avslutte dagen med å gå ned til Tornehamn kirke. Kirka ligger ikke på Rallarveien, men rett ved E10, ca. 2 kilometer fra Rallarkirkegården. Tornehamn kirke er en ny trekirke som ble innviet 13. september 1987 av biskop Gunnar Wemann. Det er en flott fjellkirke som i likhet med kapellet på Rallarkirkegården er åpent for besøkende året rundt. Kirka tilhører Jukkasjärvi forsamling og ligger i Luleå stift. Etter 15 kilometer med vandring i dag, avslutter vi dagens etappe her i Tornehamn kirke. I morgen går vi opp mot Rallarkirkegården og fortsetter på Rallarveien til Kopparåsen. Da er jeg i gang med første etappe i dag, fra Tornehamn til Kopparåsen, ca. 7 kilometer. Kopparåsen er en gammel nedlagt stasjon. Jeg hadde ikke gått langt før jeg merket at Rallarveien nå var betydelig dårligere. Flere ganger har jeg vært i tvil om jeg har gått rett. Når det er sagt, så er det ingen mulighet for å gå seg bort. Du har alltid jernbanen på den ene siden og E10 på den andre. På vei fra Tornehamn ble jeg minnet på for et gigantisk arbeid, selv i moderne målestokk, det var å bygge jernbanen. I 1901 jobbet det hele 2500 menn i det som ble kalt Distrikt Nord, strekningen mellom Tornehamn og Riksgrensen. I tillegg var det 500 kvinner og barn. Kvinnene spilte en viktig rolle i anleggsperioden. Flere åpnet kaféer, mens mange jobbet som kokke i rallalagene. Døtrene hjalp sine mødre, mens sønnene hjalp til som kjørere og rallare. Mens det på norske siden var skole og undervisning, var det ingen skole på svensk siden. Barna fikk kun konfirmasjonsundervisning. Det ble ansatt en jernbaneprest som hadde hele Distrikt Nord som arbeidsområde. Det ble bygget kapell i Tornehamn og i Kattelåk. Langs hele veien ble det etablert små samfunn der folk arbeidet og bodde. Den 8 mil lange strekningen ble delt inn i 5 delstrekninger, der hvert arbeidslag bygde en strekning på 1 til 2 mil. De stedene på svensk side der det bodde flest var i Tornehamn og ved Kattelåk. Der fantes det butikker, kapell, sykestue, kafé og hotell. Men det første som ble bygd var materialveien, Rallarveien. Det var en 2,5 meter bred kjerrevei der man med hest og vogn kunne frakte alt det som trengtes for å bygge jernbanen. I dag kan du vandre denne veien fra Abisko og helt ned til Romsdalen. Veien har god kvalitet og er godt vedlikeholdt på norsk side, mens det på svensk side varierer litt. Særlig strekninger mellom Tornehamn og Vassiøre, som jeg nå går på, kunne trengt litt vedlikehold. Her er også markeringen litt dårlig, og man kan gå feil. Etter en flott stopp med matpause ved Loktajokka, setter jeg nå kursen mot Vassiøre. For første gang på turen gikk jeg litt feil og kom ikke innom Loktajokka stasjon.
Neste stasjon er Vassgjør. Den 2. november 1902 møttes rallere fra Norge og Sverige i Vassgjøret, og jernbanen ble føyd sammen og var ferdig. Vassgjøret stasjon ble bygd i tegel i 1913 og fungerte også som transformatorstasjon for jernbanen. I mange år var Vassgjøret stasjon der togene bytta mellom svensk og norsk personale. Da forlater vi Vassgjøret stasjon ved foten av fjellet Vassikjokka. Vi nærmer oss nå riksgrensen, og neste etappe på 5 kilometer i lett terreng frem til Kattjokk. Hvis man går i området på høsten, sånn som jeg gjør nå, er fjellet fullt av fjellets gull og store blåbær. Denne strekningen går ikke langt fra E10, og ved et par anledninger kan man gå langs Europaveien. Som gående på rallarveien er det mange fine stoppesteder underveis. Større grupper stopper gjerne her ved et leirsted, eid av Svenske Jernbanepersonalets Forening. Her kan du også oppleve de majestetiske malmtogene på kort avstand. En drøy kilometer senere kommer vi til et av de vakreste stedene på rallarveien. Her er det satt opp en gapahuk og laget en grillplass. Mange, som denne gruppa fra Lofoten, tar en stopp her. Siste del av etappen går gjennom slett landskap. Og foran meg nå lå det mange bygninger under anleggstida. Noen grunnmurer står ennå igjen. Men her har den ville arktiske naturen tatt tilbake det meste av landskapet. Kattjokk er kjent for store snømengder. Om vinteren er det jevnt over 100-150 cm dyp snø. Det er mest av alle målestasjoner i Sverige. På min høyre side ser jeg ned på vannet Vassgjøret. Vannet er 6,2 kvadratkilometer og er kjent som et godt fiskevann, med bestander av sik, fjellrøye, ørret, lake og ørekyt. Vannet strekker seg fra Kattjokk og til Vassgjøret, der det har forbindelse til Tornetresk. På grunn av vannet het området Kattjokk, tidligere Vassgjøret, og enkelte kaller enda området for gamle Vassgjøret. Vi går nå bort mot Kattjokk. Under anleggstida var Kattjokk en av de største bostedene langs jernbanen. Her var kapell, kafé, hotell og et par butikker. I dag er Kattjokk sammen med riksgrensen et hytte- og skiområde. Stedet er kjent både for gode langrennsløyper og for sitt alpinanlegg med 19 pister og 6 heiser. Det har de siste årene vært en stor utbygging i området. I 2007-2008 bygdes 43 hytter ved Kattjokk. I 2008 åpnet en Coop Konsum-butikk og en restaurant, mens det i 2009 ble åpnet et leilighetshotell i samme bygg.
I området finnes også en oppstillingsplass for ca. 60 campingvogner. Vi har nå startet på den siste etappen på svensk side. Det er en kort etappe på 2 kilometer fra Kattjåk til Riksgrensen. Stedet Riksgrensen har en rik historie. I 1934 startet de Sveriges første skiskole etter at slalomkompisene Olle Rimfors og Sigge Bergman hadde vært i Østerrike og St. Anton og lært seg moderne slalomkjøring. I 1952 sto den første skieisen ferdig på Riksgrensen. Siden den gang har anlegget blitt bygd ut flere ganger til et alpinanlegg som tiltrekker seg folk fra hele verden. Anlegget har flere ganger blitt kåret til Sveriges beste off-pist-anlegg. På grunn av beliggenheten kan anlegget tilby midtsommerskikjøring i midnattssol. Sesongen varer vanligvis fra februar til juni. Også på Riksgrensen har det vært en stor utbygging i de siste årene. Her finner du nå hoteller, butikker, campingplass, leilighetshotell og hyttefelt. Samtidig som jeg går opp på plattformen og møter det enorme malmtoget, kan jeg se grensen foran. Vi har likevel et lite, men viktig stopp før vi avslutter dagen og turen. For like ved grensen på svensk side lå det et imponerende byggverk. En enorm lokstall, som dere kan se på dette bildet fra Jernvägsmuseet. Det er mange år siden den gamle lokstallen ble revet. Men litt av grunnmuren har stått igjen som et vitne om det enorme bygget. For et par år siden ble det satt opp et lite hotell bygd inn i de gamle murene. En fin måte å kombinere nytt og gammelt på. Etter 26,5 kilometer, og etter vel 7 timer i vakkert høstvær, siden jeg forlot Tonehamn i morges, er jeg nå kommet frem til Riksgrensen mellom Norge og Sverige. Det er også slutten på min vandring for denne gang. På grunn av koronasituasjonen gikk jeg først i sommer, fra Riksgrensen til Rombaksbotn. Link til den filmen ligger under. Jeg anbefaler dere også å abonnere på min kanal. Da får dere varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Sommeren og høsten 2021 kommer det mange spennende vandrervideoer her på kanalen. Takk for følget.